I dag så vi på en konferanse som regionalt fagmiljø og RKBU arrangerer, som handler om neuroutviklingsforstyrrelser og adferd som utfordrer. Neuroutviklingsforstyrrelser, det diagnoser som ADHD, autisme og Tourette syndrom. I dag også fokuset på det med adferd og hvordan adferd som utfordres kan forstås og forklares. Og et av hovedbudskapene her i dag har kanskje vært det at vi må se bakom akkurat den adferden vi ser, sånn at vi kan prøve å forstå hvorfor personer med de her neuroutviklingsforstyrrelsene kanskje har en adferd som for oss utfordrende. De som til stede her i dag stort sett folk som jobber i feltet, altså som jobber direkte med pasienter eller brukere som har ulike utfordringer innenfor neuroutviklingsforstyrrelsesfeltet. De kan jobbe i barne- og ungdomspsykiatrien, i voksenpsykiatrien, i habilitering, det også en del pedagoger, og det en del fra kommunesektoren her. Og så det en del brukerorganisasjoner til stede. I tillegg til de som her, så overfører vi den også på streaming, sånn at det mange rundt om som sitter og følger med på stream. Og den konferansen her, det en del av et nasjonalt prosjekt, sånn at samme konferansen blir arrangert over hele landet, så foreleserne som vi har hatt her i dag, de ute på en turné. I morgen skal de til Tromsø, og så har de litt pause før de skal til Oslo og Bergen om 14 dager.